Ja, mitt spørsmål går også til finansministeren. Mange næringer er avhengige av sesongarbeidskraft fra andre land. For å få utbetalt lønn må disse arbeidstagerne ha et D-nummer. Statsråden varslet i sitt svar på skriftlig spørsmål nummer 1609 for 2010-2011 at en tverrdepartemental gruppe skulle redegjøre for dagens ordning. Denne skulle levere rapport i løpet av høsten. Det kommer stadig signaler om lang saksbehandlingstid og rutiner som skaper problemer for næringslivet rundt D-nummer. Hva er arbeidsgruppens konklusjoner, og hvilke forbedringer vil statsråden iverksette? Statsråd Sigbjørn Johnsen, Ærede president, regjeringen er opptatt av å sikre brukervennlighet og effektivitet for privatpersoner og næringslivet når de har kontakt med myndigheter. Når det gjelder prosessen rundt tildeling av D-nummer, er det også andre hensyn som må vektlegges. Kvaliteten på opplysninger som legges til grunn i offentlige registre, og risikoen for at D-nummer kan misbrukes som ledd i kriminell virksomhet. Arbeidsgruppa har levert rapport med flere forslag til forbedring av dagens D-nummerordning. Tiltakene som er foreslått i rapporten skal bidra til at det blir bedre kvalitet på opplysninger i folkeregisteret, og at risikoen for falske identiteter i statens sentrale personopplysningsregister blir mindre. Vi jobber videre med de forslagene fra arbeidsgruppa, og vi er i dialog med Skattedirektoratet om oppfølgingen. Så vil jeg si i tillegg, i utgangspunktet er det ikke noe absolutt krav om D-nummer og skattekort for å få utbetalt lønn, men skattetrekket skal være 50% uten skattekort. Lønnsutbetalinger over 10 000 kan ikke bli gjort kontant, men må utbetales via bank. Dersom arbeidstaker ikke har bankkonto, og derfor vil opprette en slik en i Norge, så må en ha et D-nummer. Forskjellige aktører har spilt inn overfor Finansdepartementet at det er et behov for i visse tilfeller å kunne utbetale lønn kontant til utenlandske arbeidstakere. Det vurderer vi nå i departementet. For D-nummer som rekvireres av skatteetaten, stilles det krav om personlig oppmøte for identitetskontrollen. Vi ser på dette med tiltak nå for å bedre tilgjengeligheten, og dette vurderes også i samråd med Skattedirektoratet. Færre skattekontor der ID-kontroll gjennomføres vil medføre lengre reisevei for enkelte arbeidstakere, men gode alternative tilbud som vi nå jobber med, forventes nok i en viss grad å bøte på det. Jeg er opptatt av at den nye organiseringen av ID-kontrollen ikke skal gjøre det vanskeligere enn nødvendig å få utført tjenester, hverken for utenlandske arbeidstakere eller for næringsdrivende i Norge. Og det vi da vurderer er tiltak som oppsøkende virksomhet, timebestilling, oppmøte utenfor åpningstida, og ny organisering av skatteetatens arbeid med ID-kontroll vil bli satt i verk så snart vi har gode svar på dette og har gode tilbud på plass, både til arbeidsgivere og utenlandske arbeidstakere. Kravet når det gjelder rekvirering av D-nummer er at det skal ta 5 dager. Per i dag så melder skatteetaten at enkelte regioner er daglig à jour med arbeid. For enkelte regioner er saksbehandlingstida i presseperioder opp mot 8 dager, men gjennomsnittlig saksbehandling er opplyst å ligge rundt måltallet. Ny organisering av ID-kontrolloppgaver vil imidlertid ikke påvirke saksbehandlingstida vesentlig. Gunnar Gundersen, vær så god. Ja, jeg takker for svaret, og det er godt at departementet har fokus på brukervennlighet for næringsliv og sånne ting. Men foranledningen for spørsmålet er faktisk et brev fra NHO Innlandet. Og vi hørte tidligere i spørretimen at statsministeren sa at Norge hadde ikke gått rundt uten svensker, og det gjør i hvert fall heller ikke Trysil og den type turistdestinasjoner. Men i brevet fra NHO Innlandet så står det faktisk at enkelte arbeidstagere har opplevd at saksbehandlingstiden hos skatteetaten tar meget lang tid. Det har gjort at enkelte ikke har fått utbetalt lønn på 4 måneder. Så det strider jo litt mot hva statsråden opplyser av saksbehandlingstid. Og nå har jeg fått opplyst også fra NHO Innlandet at den har gått noe ned, men fortsatt er det veldig lang. Og det blir på en måte helt uakseptabelt at det er så lang. Så her er det åpenbart at man fortsatt har ganske mye igjen å gjøre før situasjonen ute er i tråd med hva finansministeren signaliserer at man har oppfatning av internt i departementet. Sigbjørn Johnsen.
Ærede president, ja, vi har hatt god felles nytte av det felles nordiske arbeidsmarkedet i løpet av de siste 60 årene, og det er jo noe av poenget, at det også skal legges til rette for at det fortsatt skal være slik, og det er også grunnen til at finansministeren og Finansdepartementet grep inn da det oppstod problemer rundt svenske arbeidstakere på et tidspunkt, og det var også grunnen for at vi satte ned denne arbeidsgruppa. Jeg er ikke kjent med, bortsett fra det nå spørreren refererer til, det som dreier seg om saksbehandlingstid i Innlandet, men det er åpenbart at det er alt for lang tid, og det er viktig for oss å få en saksbehandling som er ned mot 5 dager, og i normal situasjon, og raskere enn det. Så jeg kan love representanten Gundersen at dette er et område som vi vil ha stor oppmerksomhet på, for det skal være relativt sett lettvint å få et D-nummer, gitt at en da får gode rutiner for å kontrollere opplysningens riktighet. Men her er det også forskjell på arbeidstakere, de som har vært mye i Norge, og de som har vært mindre i Norge. President. Gunnar Gundersen til andre oppfølgingsspørsmål. Ja, for det, president, jeg tror det er helt sentralt hvordan man organiserer dette her internt i skatteetaten, og at det blir rasjonelle rutiner. Og det er jo stor spenning i og med at det skal være personlig oppmøte, og hvordan det da behandles. I samme brevet som har gått til hele Hedmarksbenken, så opplyste jo at det også sendes per post til de sentrale kontorene som behandler søknaden, og da må dette her ta ganske lang tid, så her er det mye å gjøre. Kontantutbetaling har vi hatt oppe tidligere i spørretimen, og jeg er veldig glad for at statsråden også jobber med det, for jeg tror man faktisk er nødt til å kanskje finne fram til noen rutiner hvor man kan stole på næringslivet i forhold til behandlingen. Jeg er enig med statsråden at det er en problematikk rundt juks. Men Sverige praksiserer jo en metode med forhåndsgodkjenning av bedrifter og bygge opp en tillit mot næringslivet, sånn at de kan gjøre mye av saksbehandlingen her. Jeg vil spørre statsråden om han også tar med seg sånne innspill i det videre arbeidet. Statsråd Sigbjørn Johnsen. Ærede president, ja, det er gode innspill fra det som representanten her kommer med, at det nå skal se på samvirke mellom næringsliv og myndigheter, og vi har jo gitt uttrykk for det i en annen sak når det gjaldt revisjonsplikten, at det bygger opp på et tillitsforhold mellom næringsliv og myndigheter, og det er mulig å se for seg det også i denne saken, president. For øvrig som sagt, så jobber vi da med å bedre tilgangen, fordi at en skal konsentrere selve D-nummerbehandling om færre skattekontor enn i dag, men oppsøkende virksomhet som vi nevnte, andre måter å legge det praktisk til rette. En kan også se for seg at det kan være et samarbeid med andre statlige etater som en kan bruke i det med å foreta det du kaller identitetskontroll, og at opplysninger faktisk er riktig. Så det er flere muligheter her, president, for å sørge for at dette kan skje på en god og fornuftig måte, og få saksbehandlingstida ned til det som er målet, nemlig maks 5 dager.